Ellen Margrethe Karlsen, avdelingsdirektør i Helsedirektoratet. Velkommen til oss. Hvordan skal vi gjøre med sånne som driver med drikkepress? Det jo ofte vanskelig å si nei, fordi at alkohol så stor del av de sosiale møtene våre. Det veldig sjelden man har sosiale sammenhenger uten alkohol. Så det for mange vanskelig å si nei. Kanskje man må lage seg en strategi, ha en liten unnskyldning på lager for å si nei, i dag passer det ikke, eller jeg skal trene, eller ja. At man må lage kanskje noen sayings som man kan møte uten at man føler at det noe negativt. For det jo etter hvert blitt en ganske stor del av hva skal vi si, det sosiale livet vårt. Da. Så da det ikke alltid så lett å si nei. Og så dere i gang nå med en kampanje som heter Alkoholfritt svangerskap. Og da har vi blitt fortalt at det en viss forskjell på holdningen mellom mann og kvinne. Kan du fortelle litt om det? Ja, altså for kvinner har nok et mer restriktivt forhold til dette med å drikke graviditeten enn det menn har. Og det handler nok kanskje noe om at ja, kvinner gravide og opplever det, og at på mange måter så blir jo dette tatt opp gjennom svangerskapskonsultasjonene, og mange tror nå at det å drikke i svangerskapet, det skal man ikke gjøre. Så dermed så kan nok kvinner oppleve også, når de i sosiale sammenhenger, også å være gravide, at mange menn synes det greit at dere kan jo bare ta ett glass. Ja, for at noen mann sier, ja, men du kan jo ta deg ett glass. Det men da, hva sier dere til den holdningen? Hva sier dere da? Nei, vi sier jo at man skal være totalavhold i svangerskapet, og det sier de faktisk i andre land også. Både i Sverige, Danmark og England har den samme anbefalingen. Så vi ikke noe sånn mer surmagede her i Norge enn det vi i andre land. Fordi vi vet ikke noe om en nedre, sikker grense for alkohol. Nettopp. Og svangerskap. Så det betyr at ett glass ikke ok? Nei, det ikke det. For før så trodde man, eller forskningen viste tidligere, at det var liksom de store mengdene som gir de største skadene. Men nyere forskning nå viser at selv små mengder kan gi skade på fosteret, og de irreversible. Så derfor så sier vi, vær totalavholden når du planlegger å bli gravid, eller i alle fall når du vet at du gravid. Hvis vi skal komme litt tilbake til skadene, men først vil jeg bare spørre deg, det sånn at siden damene nå blir gravide senere, sånn jevnt over, så har de kanskje utviklet, man har allerede fått sine vaner på plass, og da det sånn at det da kanskje verre å plutselig være totalavhold? Ja, noen kvinner sier jo at det vanskeligere, også fordi det så stor del av den sosiale settingen. Sånn at de synes jo ofte det vanskelig å si nei takk, jeg skal ikke drikke, for da tenker jo alle, ja, hun gravid. Så det der liksom, hvilke strategier lager du deg da, ikke sant? At du da kanskje kjøper deg en klaustale når du på fest med dine kollegaer, så du ser ut som du drikker øl, ikke sant? Selv om du ikke gjør det. Altså, noen synes at det komplisert, fordi det er så stor del av livet vårt, og vi har lagt oss til de vanene. Vi har, i vår sak da, så har vi en case, Lars. Ja, og det det noen som uskyldig i verden, så det et lite foster. Kan du si litt om denne jenta som vokst opp? Hun ble altså født i magen til en mamma som drakk. Ja, Elisabeth som har stått frem nå, hun født av en mor som drakk en god del alkohol. Derfor så har hun et ganske store skader av alkoholen. Hun jo helt uskyldig i det. Hun har flere feil, som man kan se. Altså, fingrene hennes mangler det ytterste leddet. Hun født med hjertefeil. Hun født med veldig sånn typisk utseende med en smal øyespalte og smal overleppe. Og også hun mangler denne gropen mellom her under nesen. Og hun har også klumpfot, sånn at hun beskriver jo at hun ble veldig mobbet på skolen, for noen kalte henne for frosken. Og hun også strever jo med lærevansker, konsentrasjonsproblemer, og selv sånne daglige gjøremål vanskelig for henne. Så hun har for så vidt fått veldig mange av de skadene som alkohol gir da, når mor drikker i svangerskapet. Det var jo veldig alvorlige skader her sånn, men er det en sammenheng mellom for eksempel ADHD og alkohol i svangerskapet?
Ja, det det. Altså sånn, man ser jo det at i små mengder kan gi da ADHD, og noe, det man ofte ser da med dette kompetansemiljøet som nå etablert i Arendal, som sier at ofte så får barn en ADHD-diagnose, men så stemmer det ikke helt. Sånn at man kan ofte få vekslet da, mot man har et alkoholskade. Men man får ofte konsentrasjonsproblemer og ADHD og lærevansker som vanlige skader. En del av oss skal jo på julebord etter hvert. Og en del vil da si at de vant til å drikke så mye, og så endrer jo kroppen seg med årene, og hva vi også tåler i forhold til alkohol. Hva vil du si om det? Jeg tenker at man må ha et bevisst forhold til hva man drikker, og hvor mye man vil drikke. Og det er jo det der å både tenke at man skal kjenne på sin egen form, man kan velge, og jeg tenker det er også viktig i sammenhenger på julebordssammenheng at man har gode alkoholfrie alternativer, at ikke liksom det enten vin, god årgangsvin eller vann, ikke sant? At man kan tilby for eksempel gode fruktjus og sånn. Det finnes veldig mye god alkoholfri alternativ, så jeg tenker at man kan jo utfordre arbeidsgiverne til å alltid ha det. Da gjør det lettere å velge et annet alternativ. Og hva skjer med kroppen til en person som 45 år og som drikker en flaske rødvin en fredagskveld? Og når vedkommende blir 65 år, så tåler han eller hun rødvinen akkurat like mye, mye mindre. Mm. Altså, da er det jo større fare for type skader, ikke sant? Man vet jo noe om dette hvis man besøker skadelegevakten i Oslo, så er det stor opphopning av alkoholrelaterte skader natt til lørdag og natt til søndag. Det kan være alt fra fall til seksuell trakassering, altså andre type ting. Så det man må ha et veldig sånn bevisst forhold til det, men det er nok vanskelig fordi alkoholpresset er stort i vårt samfunn og i festlig lag. Skal vi bare avslutningsvis, vil du til slutt bare si hvor stort dette problemet er med graviditet? Jeg lurer på, jeg tenker jo at liksom, de fleste, alle vet jo det, at man ikke skal drikke under svangerskapet, men likevel er det mange som gjør det, eller det vil si, hvor mange er det? Er det promille eller prosent, for å si det på den måten? Altså, det vet vi jo for så vidt ikke. Vi har gjort en sånn kartleggingsundersøkelse nå blant 300 respondenter, og der svarer bare 4% av de at de drikker. Men så kan man jo si at kanskje de som har drukket ikke ville svare på den undersøkelsen. Men det man har av tall da, er at man antar at det er cirka 1 promille av de 60 000 barna som blir født, altså 60 barn per år, som blir født med en eller annen form for et alkoholrelatert problem på grunn av at mor har drukket. Og så vet man at det er små mengder, og at man blir, altså hjernen utvikler seg gjennom hele svangerskapet, så dermed så er det sånn at og barnet kan ha ulik sårbarhet for den alkoholen som mor drikker, så derfor så er det sånn at vi ikke heller har noe helt klare tall på det. Men det er et problem, og derfor så har vi satt dette på agendaen, derfor så har vi denne kampanjen da. Denne historien går veldig inn på meg. Hvorfor har vi ikke hørt om denne type skjebner tidligere? Det er vel kanskje vanskelig å finne de personene som har det. Nå har Elisabeth som har stått frem veldig sånn klare skader rundt det, og det er en sterk forening i Sverige, så det er liksom bakgrunnen for at hun har stått frem gjennom denne foreningen. Men jeg tenker at det er kanskje mange grunner til det. Det er skambelagt, det er vanskelig, man har ikke så lyst til å eksponere seg. Det er klart at det er tøft også, sånn som Elisabeth gjør, som er mor. Man blir utsatt for mange ting. Det er en risiko å stå frem. Man ønsker egentlig kanskje ikke å eksponere seg mer enn man må. Jeg tror noen seere vil tenke at hun må føle på veldig på bitterhet overfor mammaen sin. Hvordan håndterer hun den? Hun sa jo det i intervjuet at hun var veldig bitter på moren sin, at hvordan kunne mor gjøre dette? Men hun har for så vidt forsonet seg med det. At mor gjorde det. Det jeg kan gjøre er å stå frem og gi alle kvinner et råd om at ikke drikke i svangerskapet. Ja, så jeg tror vi avslutter med en sterk oppfordring da, fra Helsedirektoratet om at vi har en nulltoleranse når det gjelder alkohol og svangerskap. Tusen takk for at du kom til oss.